Folkens! Hei! Hei! Hvordan går det? Jeg tenker bare når jeg har de to herlige guttene siden av meg, så kan det jo ikke bli bedre. Ja, dette begynner bra. Scenen er deres. Sett I gang. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, looking as the crowd will sing. Now the old king is dead, longing for king. One minute I held the key, next the world so close to me, and I discovered that my castle stand upon pillars of sand, pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman Capitol choirs are singing. Kjære folkens, på det beste så dette her 100%. Og selv så jeg dritimponert. Tusen takk, tusen takk. Dere løste det kjempefint. Dansken innpå det, det var veldig fint. Takk for nå. Tusen takk. Vi snakkes.